Jan var egentlig en sterk person som han satte veldig preg på sine omgivelser. Du merket alltid når Jan kom inn I rommet. Jo mer jeg hørte om Jan Baalsrud, jo mer følte jeg at det sånn Thomas Gullestad Jan Baalsrud. Du snakker I søvne. Thomas har noen trekk som ganske lik Jan. Det spesielt blikket og intensiteten og tilstedeværelsen I blikket, som jeg synes veldig Jan. Det hadde vært tryggere om jeg ikke visste noe. Ja, veldig omsorgsfull og nær.